du er i hvert fall Norges mest suksessrike forfatter på veldig mange år, siden Ibsen, mener noen. Hvordan kan du det? Det vet jeg ikke, det er veldig sånn... Det er sånn det er, liksom, ikke sant? Altså, det er en del av min personlighet, at jeg gjør det. Men jeg fokuserer også alltid på det negative. For eksempel, jeg var nå på USA og fikk på en sånn prisutdeling da. Da var det fullt av filmstjerner og motefolk, og det var liksom helt, det var helt innsides da. Og det som jeg kommer ut derfra, det er en sånn skamfølelse, ikke sant? Jeg har hatt en veldig dårlig takketale. Når de presenterte meg, ikke sant, så var det, de hadde vært hjemme i Skåne og filmet, ikke sant? De hadde et bord med fullt med sigarettsneiper og